Denne presentasjonen, eller i denne presentasjonen tenkte jeg skulle vise, ja, presentere en fortelling i, på barneboker.no. Litt for å sette dere i deltakernes eller elevenes sko, hvordan det føles å lære på et fremmedspråk. Jeg tenkte å skulle bruke tysk, som jeg tenker er noen kan det kanskje veldig godt, men det vil i hvert fall være litt gjenkjennelig da, selv om man ikke kan det, i og med at man snakker norsk. Og for å snakke litt om hvordan, ja, hvordan det på en måte er for deltakere og ja, og lese disse tospråklige fortellingene. Så jeg tenkte jeg skulle vise, eller bruke denne fortellingen her. Som et eksempel. Begynner med å spille den av, sånn at dere er kjent med det. Ja, vi kan jo kanskje allerede begynne med å si at man kan jeg gjerne se litt på bilder, konteksten står i, ting som er, ja, det gjør det lettere å henge med, rett og slett. Eventuelt da man snakker om det, ikke sant? Men ja, vi kjører på. Tom, der Bananenverkäufer. Tom trägt einen Korb mit reifen Bananen. Tom geht zum Markt, um Bananen zu verkaufen. Die Leute auf dem Markt kaufen Obst. Aber niemand kauft Toms Bananen. Sie kaufen lieber Obst von Frauen. In unserer Gemeinschaft verkaufen nur Frauen Obst, sagen die Leute. Was ist denn das für ein Mann? Fragen die Leute. Aber Tom gibt nicht auf. Er ruft: Kauft meine Bananen, kauft meine süßen, reifen Bananen. Eine Frau nimmt ein Bündel Bananen aus dem Korb. Sie schaut sich die Bananen genau an. Die Frau kauft die Bananen. Mehr Leute kommen an den Stand. Sie kaufen Toms Bananen und essen sie. Bald ist der Korb leer. Tom zählt das Geld, das er verdient hat. Dann kauft Tom Seife, Zucker und Brot. Er legt die Sachen in seinen Korb. Tom balanciert den Korb auf seinem Kopf und geht nach Hause. Det var fortellingen på tysk, så jeg vil vel tippe at dere skjønte litt, ja, mer eller mindre kanskje. Ikke en så veldig avansert fortelling. Og ja, man har jo bilder til hjelp og enkelte ord, ikke sant? Det er vel ikke så vanskelig å skjønne hva dette her betyr. Bananen. Tom er jo også gjenkjennelig, både fordi det er et vanlig ord, men et vanlig navn i Norge, men også fordi det er utifra sammenhengen, så er det kanskje ikke så vanskelig å forstå. Ja. Jeg spiller av fortellingen på norsk til sammenligning. Bananselgeren Tom. Tom bærer en kasse med modne bananer. Tom drar til markedet for å selge bananer. Folk på markedet kjøper frukt. Men ingen kjøper Toms bananer. De foretrekker å kjøpe frukt av kvinner. Her omkring er det bare kvinner som selger frukt, sier folk. Hva slags mann er dette? Spør folk. Men Tom gir ikke opp. Han roper: Kjøp mine bananer! Kjøp mine søte, modne bananer! En kvinne plukker en klase bananer fra kassen. Hun ser nøye på bananene. Kvinnen kjøper bananene. Flere folk kommer til salgsboden. De kjøper Toms bananer og spiser dem. Kassen blir fort tom. Tom teller pengene han har tjent. Deretter kjøper Tom såpe, sukker og brød. Han putter varene i boksen. Tom balanserer kassen på hodet og går hjem.
Det var altså den norske versjonen. Så det var akkurat samme fortelling. Og nå har vi fortsatt tatt i den rekkefølgen. Så det er klart at hvis man hadde kjent til fortellingen på, eller lest den på norsk først, og så på tysk, så hadde det kanskje vært lettere. Men hvis vi nå, nå bør vi ikke gjøre det da, men hvis vi hadde lest den på tysk, da hvis vi tenkte vi skulle lære tysk, så vil det nok være litt lettere å forstå. Ord som verkaufe, eller ja, bananen er vel ganske åpenbart, ikke sant? Her er det ja, ganske lett å forstå, ikke sant? Ser at altså på tysk har jeg for så vidt, her sier man banan, og her bruker man flertallsformen, altså det er jo litt forskjeller blir det. Kommer tilbake til det. Her skal vi se, på norsk står det Tom bærer en kasse med modne bananer. Hvis man for eksempel lurer på hva betyr dette her, altså hvis man kanskje ikke så vanskelig å gjette utifra sammenhengen, eller hvis man sammenligner, eller hvis man veksler, det kommer litt an på hvor godt man forstår de andre ordene selvfølgelig, og litt også grammatikk, kompleksitet, det er flere ting som ja, noen ganger er det ganske enkelt, det er liksom en til en forhold, ikke sant, du har bananer ganske kurant. Her ser vi også at det er ganske lik syntaks, så det gjør det også ganske lett å oversette. Så ofte er det ganske kurant, ganske greit, men det er ikke alltid det her er like tilfelle. Skal vi se, hvis vi går til denne her setningen, skal vi se på norsk, men ingen kjøper Toms bananer, de foretrekker å kjøpe frukt av kvinner. Hvis vi ser på den tyske, første setningen er for så vidt greit, men ingen kjøper Toms bananer. Veldig godt, altså ord, en til en korrespondanse mellom ordene. Men sånn settingen her da, Sie kaufen lieber Obst von Frauen, på norsk, oversettelsen her er, de foretrekker å kjøpe frukt av kvinner. Her ser du at mens her har du et verb og infinitivformer, ikke sant? Altså, mens på tysk, nå sier jeg det for å forklare, det er ikke sikkert dere hadde gjettet det, og det er i alle fall ikke de som skal lese disse fortellingene. Deltakerne vil neppe, men poenget er at dere som lærere bør være kjent med at du får den type forskjeller da, i oversettelser, altså på setningsnivå så er de stort sett veldig presise, i alle hovedsaker i alle fall. Men på ordnivå så blir det straks vanskeligere, fordi her for eksempel, de kjøper, ikke sant, sier kaufen, liba er et adverb, altså de kjøper heller frukt fra kvinner, ikke sant, her står det, de foretrekker å kjøpe frukt fra kvinner, så eller betydningen er sånn stort sett det samme, grovt sett, men det er ikke noe en-til-en-forhold mellom det ordet og det ordet, og man kan selvfølgelig si at, ja, men kunne man ikke oversatt det på noen måte? Jo, selvfølgelig kunne man gjort det. Og dels så er det, ja, det er på en måte flere grunner til at man har valgt ulike ting. Det er altså litt fordi det er oversatt på ulike språk, men også fordi det er ikke gitt at det som er en mer bokstavlig oversettelse er nødvendigvis bedre. Ja, kort sagt, uansett da, det er noe sånn det er, så jeg tenker det er viktig å være klar over at man kommer ganske langt med sånn enkeltord, ikke sant? Altså her er det veldig tydelig, veldig enkelt. Nå er det selvfølgelig også fordi norsk, tysk og norsk er såpass nære, så er det ofte ganske lik grammatikk, og så syntaks langt på vei og så videre. Men ikke alltid, og sånn vil det stort sett være med veldig mange språk, det vil ofte være ganske gode paralleller, men det vil også være enkelte ganger hvor man må på en måte kanskje tenke litt mer helhetlig på det, så det er noe med å være klar over at det er ikke alltid det en-til-en-forholdet, så man må ikke liksom henge seg alltid opp i at nei, men de har brukt det ordet her og brukt et annet ord her,
Så det bare være greit å være klar over. Og man kan selvfølgelig slå opp enkeltord og så videre også, da. Men det er ofte, og ofte sånne mindre sånn småord og sånn, kan ofte være lettere kanskje å få litt ut fra sammenheng. Det er ikke alltid sånne små lærer seg oversette så godt. Så det kan også være greit å ha med seg. Ikke sant? Hva slags mann er dette? Assistentas fyr en mann. Altså det er jo ikke noe sånn en-til-en forhold på denne oversettelsen, men innholdet er på en måte det blir en forklaring der på en måte. Så det bare være greit å være klar over det.